Og vi ber for møten nå videre at du sikna bådskapen, et år som livande og skjer helt inn av merk. Takk for at vi vil ikke bare være høyere årsens, men eisne gjøre tess. Og vi ber om at du skjer mer drive og skinsomme nøye myndelaga et henne til et år ut det. Og i Jesu navn. Amen. Jeg får angående å glemme at den 9. november 1994. Hesten daveren han har sett sitt merke i heimstøvene. Tøyenden i sjåren visste mynter av noen som han aldri har drømt om for å hente så brotteliga, så knappliga. Jeg synes at folk standa vid sledgen og vid jambroten, og eisne vid bæren armen, bråda muren nyer. Være hjertanemmende sjån, jeg synes ikke. Jeg tar så sjån det om Berlinmuren, som fall, den 19. november 1994. Den 13. august 1931 begynte jeg byggingen av 40 kilometer lenge Berlinmuren, som får i jøkken byen, og han kleiv Berlin i helt. Familier, viner, arbeidsfeller, kjenninger, var alt skilt sunder, bare på noen få dier. For først i Øster-Berlin ble muren foran Kjøttheimen for å kunne komme vesterom. For først i Vester-Berlin ble muren og flere områder rundt om muren steg her som det kastet av skrelleborster. Det var borsterbeint og det var brent. Muren eisende kallet The Wall of Shame, eller skjemtar muren i nesten 30 år. Også det kom. Og nesten 30 år stod hese muren oppe som et tekjen oppe av futjenskap og hæter og skam og skyldna som var kommet inn. Muren stafeste en for drikva kalda krutje som var øtlas i årene, og eisen stod som et symbol om jaddenkjalde som korte Europa og utvei eisene. Øster-Europa motvis Vester-Europa. Vi har et murer i livet. Det er ikke bare Berlinmuren som er en verlig murer. Vi har et murer som skiljer sunder. Murer som kommer i middelen mann og kone. Murer som kommer i middelen foreldre og bøten. Murer som kommer i middelen syskjen. Murer som kommer i middelen arbeidsfeller. Murer som eisene kommer i middelen sankummer og kyrkjer. Alle senere. Men i Galatiabrævið sier Paulus til en mur som han nevner ved navnet i Efesbrævið som nekka for den verre enn Berlinmuren. Og det en mur som gjør evig skillnad i middel god og i middel mennesker. Og eisne i middel mennesker og mennesker. Så vi har sånn at vi kan slå på Galatiabrævið. Og vi får hitje et kapittel 2 stadigvæk. Og for å lese vers 16 og 18 i det. Og ta seg om hendan muren som lovlærerne rundt og bygge opp atter, som god har brått nyer. Og Paulus sier, lett være vi at bygge en mur opp atter som god har langt brått nyer. Det er bådskaper som Paulus skrev til heimen. Så sier han i Galatiabrævið kapittel 2, vers 16, så leis. Men vi ta og vi rønt og være rettforskjørter i Kristus, sjølver eisen funnes av være syndarer, Kristus fyrir til tænare syndarinnar, og så kommer det kjente året fra Rombraunen, og det mega nøy, minne enn så. Og så kommer det til muren, byggje oppatter til som breit nyer, vise med å være som lov brådare. Så her muren i vers 18 som han tar seg om. Han nevner ved navnet som sier i Efesbrævið, og her tar seg om muren som har brått nyer. Det som han sier bare til sjående til at god til å langt brått nega nyer, men han tæner samtidig ved at vi brått nega muren nyer som folk så røsk bytja oppatt.
Hesen muren hever gjørst en skillna i middelen menneskene og god det som Paulus sier. Og lovlæreren som kommer inn og sier at kjær gåversk, til Jesus pluss versk, kjær faktisk til at det bytja en mur som god til å bråte nyer. Kjær tid, år 33. År 33 blev hesen evige skillna muren sårar sundur. Ikke vi sledjon, ikke vi jambrådon, ikke vi bæren håndon, men vi blå Jesus her. Ta Jesus av Golgata krosset, lesa neklis og hendur og føtter, utanfor boimuren i Jerusalem. Ta han røpte, det er fullgjørst. Det er fullgjørst. Ta skrattna i forhendju i tempelen som er symbolet på at muren som skilte i middelen mennesker god nu er skramblaver, eller riven nyer og skramblaver saman. Og vi trygg av Jesus Kristus har vi nu atter fria ergang til god. Det er godt sted til amen. Og Jesus har vi fria ergang til god. Og nøydes ikke å være futjende langer. Og nøydes ikke å være sunderskilt langer. Og nøydes ikke å være fremmand langer, for jeg bruker maler i Efesusbrevnen. Det nå er fri ergang til god i Jøkken Kristus. Fyrirgjøring er å få. Rattforskjering er å få i Kristus for i asjon gods. Vi er bågen inn i en familie. Vi er bågen inn i et forhold til Jesus Kristus personlig som leder veien opp i en ergang til god. Og hver er den ergangen? Den ergangen som jeg har langt å ta om er ur hessen fengehusen inn i et frutt frelsesland som hever en veldige varsle. Da er det gang varsler. God hever bjøa okken i syna varsle. Som er nekka for henne bedre enn nøkker andre varsla. At heva samfunnet vi han og at njóta frien vi honom. Fri vi god er det som god bjøar okken. Og hvordan mennesker leide ikke etter frie. Under 1946 da bo jeg i Reykjavik. Gleim jeg omgang til den 11. og 12. oktober 1946 da Ronald Reagan og Mikhail Gorbachev hittest i Reykjavik og høvda i Reykjavik. Og her tingast her om å få fri i middel storveldene. Og vi teimon tingene byrja av flere av rempingene som settene leite til hendan oppresten i måter einar rei styren og Hendan Jattenkjaldi og Gjesterøper og enda vi av Berlinmuren fall den 9. november 1994 og eisne er at einar reisherren i Rumænia Nikolai Ceausescu var tidsen og avrat av 25. desember samme året. Og såleis kom nega inn som gjør det at vågen var fyrt framman. En nytt vågen om en nytt Europa vakna i ta i Jattenkjaldi fall. Langt i 1905 og i januar måned var jeg sammen med Johan Syderbø og Marner Lofte og i Berlin. Og vi hadde vært en tur i Rumænien ved hjelp. Og vi er heimater så kører vi oppkjøkken Tyskland og stekker av i Berlin for jeg sørger at han fallna muren. Det var en fantastisk scene som jeg omgående glemmer atter. Minst, jeg stod i dunken jeg fallna muren og vi tok noen steiner fra muren, graffiti maler steiner som folk hadde høgt av muren og tok det hjem vi og det er kanskje kjeipa til Berlin, men vi tar det ekta i vørene, beint fra muren. Det er det som Paulus sier vi Galaterer. Paulus sier vi Galaterer, kære Galaterer, muren er fattelen. Muren er fattelen, og hvor skulle jeg haft ho er byggt en mur oppatter som er fattelen nyer? Ein som gjør til at gjør en frelsesøyende kjemtargjør, er det som Paulus sier faktisk i denne teksten. Han sier, let dere ikke bygge det oppatter som god hever brått og nyer.
Låt oss ikke bygge det oppatter som strøyest vi bråda nyer, og hvis lovlæren kommer inn og begynner bygge det oppatter. Så jeg sier at bygge en mur oppatter som Kristus har bråda nyer, det samme som å si at versk Kristus av krossen ikke godt nok. Og da vi sier at versk Kristus ikke godt nok for at det kan være rett for kjørter, så gjør vi Kristus til tænare syndarinnar, det som Paulus sier i versen. Vi gjør Jesus til en tænare for synd, til da vi sier han ikke går nok, så får han noen gjøre god versk, og det synd i seg selv som Jesus skal få skylden av. Og Paulus sier, skal det virkelig være så? Han sier, mega nei. Godt onker veien. Sjølvan det ikke det. Sjølvan det ikke det. Sier Paulus. Men selv om 9. november 1994 en dæver som har sett sitt merke i heimsøvna, så tog det roma tog korsene få alt i effekt som muren hei visser. Det som mener vi til at den allmänna nyertøkan av Berlinmuren börjar ikke for den 13. juni i 1905. Checkpoint Charlie og Brandenburgerplatsa var teipa i støyen her en kunde feras atter fram. Det var noen få som stod på. Brandenburgerplatsa og Checkpoint Charlie fingo heite Death Zone, tog at en og hver som rundt jeg flutja estande fra Vestrom ble teachen, og i ringaste før ble skåten. Og til nek som det ved Berlinmuren. De støyene, passkontrollene, om man skal kalla det såleis, var ikke teachen nyer for den 1. juli i 1905. Og ikke for den 3. oktober blir Ester og Vest-Tyskland atter ein stater. Så det som det lærer meg etter at Jesus er tidsi den evige skilden av muren borster vi dødja av krossen for okkar synd. Og ein og hver som tror av Kristus opplever at hese muren vil sår av sunter og at det fri adgångt inn til Guds nærvære. Men korsene så viste det seg at jeg er så lenge og drykva tog at lære at liva i frelsen. Og det var nekvar estertyskere som selv da muren var fattelen ikke tørde at fære iver til det vant av kanskje onker for å kjøte det i korsene. Og det er ikke tog å lære at liva i frelse, til frelse som Kristus vil give i okken. Til eisen ringt mengan tog at det er så nekvar murer som skulle borsterbeinast, murer som vi bytja opp sjálv i okkar egna livet. Her er også atter om skilnarmuren som kommer i middelen mann og kone, det ein ikke vil fyrirkjeve. Det er også om skilnarmuren som kommer inn i middelen foreldre og bøten, ta svar som kommet inn, ikke være vidgjørt. Det er også om skilnarmuren som kommer mengan inn i middelen syskjen, ta øvund kommer inn. Vet det om arv, eller vet det om andre ting, og familie vil splitta her, og syskjen vil skilt under grunn av øvund. Jeg husker om skillnader muren mellom viner og arbeidsfeller, tar misskillinger komme inn. Jeg husker eist om ta skillnader muren der, som søvlige fargen har vært verlige. Ta sankommer og kyrkjer, klandrast. Det er ikke tog å bråte alle disse murene nyer til at det bare vi være bygd opp, men i Jesus har navnet ikke bare at han evige skillnader muren bråte nyer, men eisene har finnet myndelagen og kraftene til å være vi til å bråte alle hine murene nyer som vi så røsk til å bygge opp. Og det tror Paulus sier, bygg ikke opp at det her som god har bråte nyer, til å kjente gjer er for i gang vi bygge sånne ting opp at. Det skaper split. Det skaper lovlære. Det skaper legalisme. 2011 var jeg atter i Berlin. Opplevelsen er genga pura frukt forbi Checkpoint Charlie. Selv om det lille huset er flott. Brandenburgerplatsa er ikke flott. Det var ikke for tungt det. Flita. Men opplevelsen er genga her beint. Utan at seta mitt egna liv i voa.
var en øyelig spesiell oppleving som virkelig var sterk og rørende for meg. Jeg synes turen framvidt her med porsten og muren som en standa for at minne av det som ene for jeg kjente Berlin. Og vi vet ikke det til flere Petter som stod opp igjen. Leite mine tankar at til ta og han og jeg var i Berlin i 1905. Og vi gikk i ruinen her på muren og mynte meg atter og hentet steinen, disse steinene som jeg tok hjem vi. Som jeg leier på en hittel, som litt av en hittel nere i kontoren og kommer. For jeg minner meg av dørgripen i Frælsi. Og i først så tar jeg han opp i håndene. Derfor er jeg mynter av at hese steinen her, graffiti-malaver, tidsen fra en mur som ene for skapte skillene i mittel mennesker, mittel viner, mittel familier, mittel brødre og søstre, som nå er bråten nyer, så det han er bråten. Og da minner meg av at det verste som Jesus Kristus gjør det av krossen for meg, at muren er vekk. Glem jeg anker det drama, som jeg sa, for noen av årene siden da jeg bor i Amerika. Og det var en maver som stod ved en vegg, og her var flere horer, og han rønte jeg lette horene opp, alle var lastar, og han rønte jeg rytja og skrytja i horene, og det gjør det ikke mån, han rønte jeg sparska der inn, han rønte jeg sparska karmene rundt om, men det var ikke å gjøre, han var fullkomlige vognleiser, og leis bare nere gråta og gav opp. Men senan var inne i en rume, og alle bakveggren var borster. Her var han ikke bakmur. Det ene som han skulle gjøre var bare vente seg vi fra hese muren og genga pura fralser ut og gjøre noen bakveggen som var knuster nyer. Og hatt er evangeliet og i ljósen av lovlærer, kære brødre og søstre. Jeg vil røyne i akkur ekne kraft å gjøre ting og å bråda murer nere for å komme nærre gode og vi snakker om at vi føler som om det er en murer og loft i middel med og god og vi strøyer så strevast vi gjøre alle så gode gjerne og god sier hvis du bare hei vil jeg vente vi venter fra du som du røyner gjør sjálfur og suttja at jeg har langt bråd i andre murer nyer og du kan skenga pura fralser ut fra disse murene som har fengat det eller heldet det til fenga. Og her måtte vi finne egen opp for at store skillende muren er bråden nyer til Kristus døye av Golgata krossen for okken. Måtte vi finne egen opp for at rattforskjeringen som god hever givet okken, hever eisen givet okken kraftene og myndeleikene til at bråda tar murer som vi som menkene har ho at bytja opp. Og måtte vi eisen finne egen opp for at det er en frelses øyande dara gjer at endurreisa murer som Kristus langt hever bråda nyer og hever såra sunder. Men så gjør det, da vi tåsa om murer, og vi tåsa om at det sier imenske tingene, så for Paulus nå i Galatiabrævið at skifta kos et lydsynder. Vi får komme inn i noen nytt område i Galatiabrævið. Vi har nå vært i Jógvan kapittel 1 og kapittel 2, og Paulus hever, han hever, hva skal man kalle det, han hever trumla lovlærerne nyer. Vi har stedfestet atter og atter og atter at det er Jesus pluss ikke annet. Ta det vi til at vi er rettforskjørt i for gode. Det er ikke verk som vi kunne gjøre, som gjør god mer nøkten vi åkken. God er bare nøkten vi til som Jesus kjørte, da det kommer til å stande fremme for hånden rettforskjørt. Paulus har stedfestet det, og taler kommer her å stedfestet det atter og atter, at frælsi i Kristus betyr at han har gjort verset. Jeg tar ikke imot det og pryser hånden for at dødja for meg av Golgata krossen. Amen. Men Paulus er overhøver ikke liver enn. Jeg vet vi at
Nu får vi da komme, i kapitel 3 og kapitel 4 får vi da komme inn i teologien av Galatiabrævið. Vi er ikke kommet inn i teologien. Jo, det her vi ser, det evangeliet teologi, men det som Paulus har gjort i disse kapitlen til at han har tept lovlærerne, og han er ferdig bant etter dem. Vi viser han til hæsum lovlærer, og han har vist motsetningen, og jeg Kristus har gjort alt fire. Men i kapitel 5 og 6 viser så Paulus praktiske avleggene av å sette i frelse og i navnet Jesus. Og det eisende versk. Versk? Jeg har ikke akkurat tale imot versken. Jo, jeg har tale imot lovarversken, men jeg har ikke en tale, jeg kommer ikke til tale imot rattvisesversken. Er det vi? Det som vi får gjøre nå videre, og det som Paulus får gjøre i brevnen, til at for å komme til Kristus skulle ikke versk til. Kristus versk av krossen godt nok. Men avleggingen av å komme til trygg av Jesus Kristus leier ikke til flere lovarversk, til at ta og gjøre det, så det her versk for at Gud skal dame meg bedre. Men rattvisesversk versk som gjør i en kærleksforhold vi god. Og hatt det som for jeg bruker tøye på for å forklare, og det som Paulus bruker kapitel 3 og 4 på, å vise søvelig hvordan god ligger fra Abraham av, alle veier fremover, heier seg alle vi Kristus, og hva avvis kan ta hever av okkara liv. En annen murer som Paulus viser i 16. versen, lovarmuren, det som vi har snakket om i det, viser han i 18. versen, han sier, bygg ikke opp på det her som god og brott nyer. Men det er andre murer, eisene som han viser i 19. til 21. vers, som skal lykke komme nå, for å komme inn nå han mer settende etter. Og det dette, at jødene som kommet til Galatia, og som setter spørsmål til vi bådskap Paulus her, og eisene vi person Paulus her, sier, du predikar han den frelsesbådskapen, at det ikke annet enn bare vi trygg av versk Jesus av krossen, at en kan være frelster, ikke en stor vante fire, at en person avtøyver letter ut i moralska lykkashelle, og bare sier at frelsen pura fri, og du kan bare leva pura fri akkurat som jeg vil, og jeg kan bare synda som jeg vil, og oppføre meg som jeg vil, til at Guds nøye så omedelig stor. Og Paulus sier, mega nøy. Det eisen en stor miskylling av evangelien, til at så gjør vi eisen i Jesus til tænare syndarinnar. Hvis vi sier, av til Jesus gjør det for meg, så kan jeg bare synda akkurat som jeg vil. Så blir Jesus akkurat grunn for at synda. Og Paulus sier, mega nøy sjående ikke til. Så, vi har tvær personer. Vi har tvær motsetninger. Det er ikke for å si, og det er så utrolig viktig. Og jeg får bruke resten av årene på det. Men jeg vil lykke å nevne det ut det. Annar syndar vi er færre ut Kristus til lovlæreren, Kristus pluss versk, og legg som mest det som jeg får si han nå. Han får ut Kristus, vi at, eller han syndar, vi er færre ut Kristus, vi er at oppføre seg så pent som man kan. Jeg håper det får alt her. Det blir til at synda vi at oppføre seg utrolig pent. Hin personen en som ikke fører ut Kristus, som sier at Kristus nok, men bruker det som en skyldning for at oppføre seg akkurat som man vil, og synda som man vil. Bøyer skreiver, sier Paulus. Annar lovlærere. Annar legalist. Hin anti-lovlærere, antinomianist, eller en relativist, som sier bare alt relativt, jeg kan bare oppføre meg akkurat som man vil. Bare tvær skreiver, tar det kommer til at synda. Synden tar vi suttja
livet på handamaten. Vi ikke bare en liste av ringen og omoralskon gjerun som vi beinleis kunne peika av. At hatte synd, og listan blir bare langer sjokken. Men synd, og i Galatiabrævið og bibelsk synd, som vi da suttje på synd, eisne en liste i tergjerer som suttje utrolig gåar og eisne moralskar ut. Eisne vi tog kunne vi synda til at God hikker at okkar motiven. Han hikker at okkar hjärsta. Og vi røyner at gjøre så vekere og gåere gjøre så møvlet og oppfører så pent så møvlet vi tog for ei at God skal dame med beter, så sier Paulus så er det en syndare vi har gjort det. Det er så det er nevnt til åkken og sier, hikker ikke her oppfører seg, hikker ikke hin oppfører seg, hikker ikke her skal oppfører seg, og ta i samarbeid til her, vi kan si det, så kan øle latt rett for seg med sjålen, sier, jeg rett av fitter mot det her sånn, men akkurat her, sier Paulus, at det synd, eisne. Så, har vi brug for Kristus, fullkomlige. Jeg vil finne egene mer og mer oppfyre hvordan vi kan bruke for Kristus i okkara livet, til at synd ikke noe som her ute, synd her inne, innast i min sval, innast i mersen, i råten innanfra og ute etter. Og jeg har bruk for Jesus og kvann den evige eneste der i min liv. Ikke bare frelse meg fra evig fortabels, men jeg frelse meg fra hesen som så djupt inne i mer. Så sier han til meg, jeg kan ta det så skjoldan, og kan peika det så skjoldan synd som her ute, og sverre kommer her ofte, til at det sånn synd her inne. Løsnen ikke å fokusere av hva jeg gjerer synd, og hva jeg ikke synd. Løsnen at sette fokus på han som døye for mine synd. Og med kærleksforhold vi han, for å trekke meg til han heldre enn ut i heimen. Du kommer ikke langt bort fra møvleggen av fattig synd ved å fokusere av syndene. Men bare ved å fokusere av Kristus. Vi tar fokus av synd for skatter til hun ikke er være i Kristus. Men vi tar fokus av Kristus, eller av Kristus, for hun skatter ikke er være av synd. Og tog har jeg valgt å fokusere av krossen og få egene vende mot Kristus og min kærleksforholdet vi han, hvordan omedelig veker som danseren vi gode, hvordan veker den festen som vi bøyen inn og vi gode. En person som elskar at være en fest veldekka ombord sammen med Jesus, for ikke å stande og hitje etter hvordan man være her ute i heimen. Han så tiltrekket av Jesus og til kærleksforholden at det var ikke å si han. Og det har vi valgt å gjøre i min liv, at fokusere om et kærleksforhold ved Jesus. Ta det nøyot så at tåsa under 4 eier vi folk som man trenger til å tåsa vi. Vi vet ikke hva. Akkurat fokus av Jesus Kristus. Vi vet hva henter. Og at heimsins glede vil fana bort, og i tøy nage og durd ut sørst. Skal ikke reise om sin sannsyn? Vend tøy teia av Jesus, Hyggen og jansan litt så karst, og at heimsins glede vil fana bort, og i tøy nage og durd ut sørst. Og det er det som Paulus får gjøre resten av Galatiabrævið, av viser hvordan omedelig dorst og djupt dette kærleksforholdet vi han Og det er for å leie oss inn i et liv hva vi får å søtte akkurat tørv av Jesus.
og til å leie inn i liv, hver hele anden slipper frem at fylle okken, så at vi i stedet for å bære versk holdsens, for å være mennesker som bærer avvøkst hele andens i akkurat liv. Og det her er sikkert dår. Amen.